Velkommen til Whip sin podcast. Midt imellom trommeslag. Ja, jeg kan fortelle om konserten jeg var på i går. Ja, gjør det. Kom med din dagens anekdote. Skal jeg fortelle hvordan det gikk alt sammen? Jeg var på konsert i går, på Blitz. Blitz! Det var Håvards anekdote. Nei da. Aldri vært på Blitz før, så det var spennende. Og 30 kroner for en liten øl og var lov å røyke inne, så det var topp stemning. Så hadde jeg med en kar som var sykt keen på å se det band som skulle spille, som var Ulcerate. Det var teknisk death metal fra New Zealand, som var på turné nå i Europa. Det skal være på Island i morgen. Sprø folk. Det er rart. Ja, det er rare greier. Norge og så Island. Ja, det var et sted imellom der. Skulle de ta båt? Jeg regnet med skulle fly. Det er ikke kult å ikke ta båt. Ja, men det tar lang tid å ta båt. Ja. Men det er det som er kult. Ja, men ok. Altså, har du ikke sett TV-serien Dag? Der ror han jo til Shetlandsøyene, eller noe sånt nå. Ja, men du kan ikke gjøre det med trommesett. Er det en hel sesong hvor Dag bare ror? Nei, det er Benedikt. Ja. Men jeg har så jævlig lyst til Spoilers. å få satt i opp en liten whip-turné som er På båt? Med sjark. Ja. Sjarsk-turné. Sjarsk-turné. Vi kan kalle den fest, altså sjarsk. Jeg tror Thule fra Honningsvåg har gjort det en gang før. Ja. De spilte i Brønnøysund en gang på 90-tallet før jeg hadde hørt om dem. Er ikke Thule et trommemerke? Nei, Nei. mikrofonmerke. Nei, Thule er sånne bokser som er på taket av bilene, sånne skibokser. Åja, ja, det er det det er. Og et progband fra Honningsvåg da. Ok. Men var Ulcerate bra? Ulcerate var Ulcerate. Det var Ulcerate? Ja. Ja. Ulcerate. Ja. Har denne med ull å gjøre? Altså, Nei, ja, guden greia ull? er det- Har det med ok. magesår å gjøre? Ja, ikke sant? Ulcer, det er et magesår. Og ulcerate, det er å magesåre. Det er noen gi magesår, liksom. Ja. Ganske bra band, da. Men han trommisen, det er han som liksom var... Attraksjonen. Han satt i midten med alt lyset på seg, og så var gitaristen og bassisten og vokalisten sto litt på siden. Ja. Og han bare... Han klikket totalt og var dritgod. Jeg har en liten trivia angående den Ulcerate-konserten på Blitz i går. Wow. Av andre folk som var i publikum, så har vi blant annet forrige whip-trommis Kiken. Kiken? Kiken var på Ulcerate, så er på Snapchat. Og vi har nåværende lydmaren Amund. Ja, Har han jo lyd på første bandet, så regner med han var der på andre bandet også. Jeg var sammen med Sondre, som har spilt masse forskjellig, og en kar som heter Emil, som spiller i masse forskjellig. Og så var han Bjørn der, det så jeg på Facebook. ja, men det er ikke så rart at Bjørn er på Blitz. Nei, han bor der. Jeg tror egentlig det var stort sett trommiser i publikum. Det kan være. Jeg var jo ikke der. Nei, men jeg sa jo at alle Ja. trommiser var der. Så, Men så Ulkurate er et sånn der type trommisband som Primus er for bassister. Ja, det vil jeg si. Ja, ok. Eller Red Hot Chili Peppers er for Vokalister. kjipe folk, da. Ja. Kjipe folk, ja. Ja, det var noe sånt jeg skulle si. Det er ikke stort sett rene vokalister kjipe folk. Jo. Folk som bare synger, de er sånn her. Jeg synger bare. Ja. Ja. Kan ikke du gå og gjøre noe annet? Er vi ferdig med anekdoten nå? Jeg tror vi er ferdig med anekdoten, egentlig. Ok. Litt sånn, ja. Takk for oss. Tusen takk for at du så på.